jo sånn på universitetet at vi liker å krangle og diskutere en hel del. Og med Kverulantkatedralen bak hele denne Coconomics, så er det ikke helt unaturlig å tenke at vi skal binde oss opp. Altså. Det er en del av vårt samfunnsoppdrag også. Altså, vi skal jo vi skal formidle til studenter, men vi skal også ta den kunnskapen ut til samfunnet. Så det er naturlig, det er faktisk en gavepakke til oss i forhold til det formidlingsansvaret vi har. Og få faget vårt ut til folk. Nei, jeg tror ikke, nei, men vi krangler jo ikke så mye på universitetet her i forhold til andre universiteter, tror jeg. Nei, ikke her spesielt, men på universitetet generelt, så det er naturlig for oss som er... Ja, men si det da.